Disney on Ice i Oslo. Disney on Ice, de som står på skøyter, vet du. Mamma, kan vi reise med fly? Ja, det er jo det billettene er. Du skal til Oslo, i Oslo Spektrum, og se på Disney on Ice. Skal vi? Ja! Skjønte du ikke det før nå?